Jeg heter Elisabeth, og... Jeg heter Frank, og vi har vært samboer i 33 år og har bodd på Kråkerøy og i Engelsviken. Like ved Rød Båtbyggeri, og gudslov så har vi flyttet hit, for her er det så bra å bo og lettvint. Vi hadde jo veldig fint i Engelsviken nå da, men hadde et stort hus, det ble litt for stort for oss når vi nærmer oss pensjonsalder. Så det var jo alt for mye å gjøre med det huset, og her er jeg veldig glad for, nå slipper jeg ikke gjøre noen ting, noe som helst. Så nei, det er virkelig bra, og nå slipper jeg all den gressklipping, og får ikke snakke om å rense takrenner der vi bodde før i det store huset. Det er så behagelig. Jeg nevner det, men det er sikkert det blir tatt bort. Når de startet første gangen her sånn, og jeg så de begynte å klippe plen i første etasje her, så gikk jeg og hentet meg en øl med en gang. Og så på. Det var så deilig, altså. Ja, virkelig bra. Og etter vi flyttet fra Engelsviken, og nå bruker vi hytta mye mer enn vi gjorde før, selv om vi bodde i hyttestrøk, men nå har vi kommet i blokk, som er helt fantastisk. Og da er det veldig deilig å dra ut på hytta av og til også. Så er det at vi liker å reise. Så før pandemien altså, reiste vi jo en 4 ganger i år i hvert fall. Og da er det veldig enkelt og greit her, og så låser døra og bare gå. Så vi stortrives her, vi også. Og ved å flytte i leilighet, så har vi fått mye bedre økonomi. Det merker vi veldig godt. Fordi at da er det jo, alt er jo nytt her. Du trenger ikke å gjøre noe som helst med modernisering eller vedlikehold eller sånn. Og så er det jo en fin ordning med alle solcellene og solpanelene. At vi i disse dager spesielt, når det er så høye strømpriser, så får vi ikke noen regning på strømmen. Den er stort sett null, fordi at vi selger mer enn vi forbruker, da, altså blokka. Ja, jeg tror vi betaler strøm bare 5 måneder i året, og at det høyeste strømregningen vi har fått er 1250 kroner i måneden. Men vi tenker ikke på forbruket engang, vi bare bruker det vi skal. Og ingen problemer, det er en helt fantastisk ordning.